Jeg på medisinsk sengepost, hvor det nesten sånn uendelig behov for menneskelig kontakt og for pasientene, da, og sykepleierne er ganske hektiske, sånn som den sykehushverdagen er. Så det er alltid på en måte behov for at noen kan stille opp, være hos, det kan være døende pasienter, det kan være noen urolige demente pasienter. Så hvis vi får bidrag fra frivillige, så kan jo sykepleierne fokusere på de mer medisinskfaglige oppgavene, da. I Melhus kommune nå så har vi valgt å ta i bruk Nyby-appen, der vi startet i det små og koblet på idrettsveien og frivilligsentralen. Og i tillegg så har vi koblet på helse- og velferdskontoret, NAV og hjemmetjenestene i Nedre Melhus. Og da er det sånn at hjemmetjenestene, helse- og velferdskontoret og NAV er de som legger ut behovene. Og så kan idrettsveien og frivilligsentralen ta de her behovene. Typiske oppdragene vi tar gjennom Nyby er litt der på vinterstid. Så er det liksom snømåking, strøing av oppkjørseler når det er skikkelig is. Da. Så er vi litt vaktmestertjenester. Og så har vi litt mer sånn sosiale ting, da. Hvor vi kan gå på kino for eksempel. Det er jo en gruppe som ikke klarer å stå i ordinær jobb, men som ønsker å være til nytte. Og vi ser jo det, altså få enkle Nyby-oppdrag gjør at deres hverdag byr på, de får en del mestringsopplevelser, samtidig som det å bli etterspurt av andre, det gir veldig mye mer enn vi kanskje tenker over. Mm. Ja, de er på navn med dem, de er på dugnad til, så det, de får masse skryt og det skjer med glød opp. Jeg har blitt anbefalt å ha begynt i det små, altså må vi bruke tid på å eskalere hvordan vi bruker Nyby, men mulighetsrommet her og potensialet i et sånn type verktøy og tankene bak er nesten helt ubegrenset.